I Hylestad i Setesdal stod det i mange århundrer en stavkirke. På 1200-tallet hadde en treskjærer skåret ut mennesker, dyr og planter rundt inngangsdøren. Bildene forteller en historie som er enda eldre enn det kirken var. Røttene går tilbake til norrøn og germansk mytologi, mens sagaer om de gamle heltene og gudene var fortsatt populære i den kristne middelalderen. Sigurd het en gutt. Han var lærling hos en smed som het Regin, og en dag holdt de to på med et spesielt oppdrag. De skulle smi et sverd som Sigurd skulle drepe en drage med. Dragen gjemte nemlig en skatt, og hvis han drepte dragen, ville Sigurd bli en rik mann. På utskjæringen drar Sigurd blåsebelgen slik at kullet gløder, og smeden Regin kan hamre jernet mot ambolten og smi det til et skarpt sverd. For å teste om sverdet er sterkt nok, hugg Sigurd det mot ambolten. Men da brakk det. De prøvde en gang til, men først når Sigurd hentet restene av et sverd som faren hans hadde eid, ble han fornøyd med resultatet. Så dro Sigurd opp på fjellet hvor dragen Fovne bodde. Der gjemte han seg i et hull i den veien som dragen brukte når han skulle til vannet for å drikke. Det kjentes som et jordskjelv da Fovne nærmet seg, syntes Sigurd. Og da dragen dekket hele hullet, stakk Sigurd hele sverdet dypt inn under dragens venstre finne. Deretter løp han fra hullet. Og da den store ormen kjente banesåret, kastet han på hodet og halen, slik at alt rundt han ble knust, står det i den gamle sagaen. Slik fikk Sigurd tilnavnet Fovnesbane, eller drakedreper. Her var det noe presten faktisk kunne trekke frem under sin preken. Å ta livet av det onde, fremstilt som en drage, kjente man også fra helgenfortellinger om Sankt Georg og erkeengelen Mikael. Så ble Sigurd gjenforent med smeden. Men før de hentet skatten, ville de steke dragens hjerte. Ser du bålet og hjertet tvunnet rundt grillspydet? Imens sovnet smeden. For å teste om hjertet var stekt, stakk Sigurd fingeren i munnen sin. Da dragens hjerteblod kom på tunga hans, skjønte han fuglenes tale. En av fuglene kvitret at «Der ligger Regin og vil svike han som stoler på ham». Sigurd forstod nå at smeden hadde lurt ham. Regins plan var nemlig å drepe Sigurd og ta skatten selv. For en gang hadde Regin selv vært en av eierne av skatten. Det ville ikke Sigurd ha noe av. Han trakk sverdet på ny, og denne gangen drepte han Regin. Sverdet gikk rett gjennom brystet, og blodet sprutet fra både munn og rygg hos Regin. Nå kunne Sigurd hente skatten, og han fant mer gull enn 2-3 hester kunne bære, heter det. Her har Sigurd lastet en skattekiste på hesten sin. Så rømte Sigurd opp på fjellet. Han var jo blitt en drapsmann. Men her er den gamle sagaen om Sigurd langt fra slutt. Nå følger det episoder med kjærlighet, sjalusi og flere drap. Men Sigurd er nå borte fra fortellingen på Hyllestadportalen. Det siste bildet på stavkirkeportalen er av den siste eieren av skatten. Han het Gunnar, og Gunnar nektet å røpe hvor han hadde gjemt den. Derfor ble han kastet i ormegården med hendene bundet bak ryggen. Fortvilet prøvde han å spille noen toner på en harpe med føttene sine for å berolige ormene, men en av dem hogg Gunnar i skulderen. Så var alle som hadde eid skatten døde, og skatten var borte for alltid. Kirken på Hyllestad nær Valle ble revet på 1600-tallet. Men senere skal en bonde ha funnet disse 2 plankene på låven sin, og i dag står de på Historisk museum. Portalen og de gamle fortellingene har inspirert mange kunstnere, komponister og diktere, og du har kanskje sett dem på mynter, frimerker og sedler.